Dennis, kom forsiktig ved lappen hennes. Åh. Nå er det han som legger det, da. Oi, nå krysser den. Åh, så mye. Det ser så faktisk det går bra. Det ser også... Как просто специально ты игнорируешь, не мог. Det ser ut som Det не трогайте, я пальмую. Veier du her om dagen? Кашкеп. 35 kilo. Ja. Så 9 måneder, ja, det er svært, ja. Jeg satt så tenkte på at når jeg gikk ned og la meg, så det blir 10 måneder. Ja. Okej, jag tror det var fint. Så vil du gått etterpå nå, mann. Åh. Så vil du gått etterpå nå. Er det bare litt hit over det? Jeg får på kanten. Han legger seg ned for å. Nei. Nå beit hun litt hardere på skulderen. Hun er jo så valpete selv, vet du. Så hun vet ikke Det helt som er hvordan så den det til kjepen med til. En grødde. Vær snill.